kan ikke gis flere tillatelser til vindindustrianlegg i reinbeiteareal. I dag skal vi inn og se på de katastrofale konsekvensene av etableringen ut av Nord-Europas største vindindustrianlegg her på Fosen. Fosen-Njaarke reinbeitedistrikt er hardt eksponert for vindkraft. Hele 7 anlegg med nesten 270 vindturbiner er satt opp midt i viktige reinbeiteområder. Storheia med sine 80 turbiner og 6 mil vei har lagt beslag på halvparten av seinvinterbeitet til Fosen-Njaarke sørgruppa. Hver gang jeg er i dette området, så kjenner jeg på den følelsen av avmakt og overkjøring. Det er jo, man ser jo liksom hele det området baki der. Og så går. Hva heter det der borte? Det er Kvindalsfjellet, er det. Og det vises godt. Så har du liksom på kanten her, da, så er det jo det området her som vi ser bak oss. Og så er det jo noen stopp da, egentlig, at du begynner her igjen, og så går hele det her i rundt. Det er stappa over med. Det er massivt, og det er turbiner, det er veier, det er hele det her. Anleggsbygninger. Jeg kunne aldri forestille meg hvor massivt ødeleggende det er. Og jeg synes det er helt forferdelig å komme hit og se hvordan det har blitt i reinbeiteområdet. Dette er jo et inngrep som blir her for evig tid. Og beiteområdene og naturen her er ødelagt. Ja, det er et irreversibelt inngrep. Og jeg tenker på kommunesamfunn som skal kunne avgjøre de her spørsmålene. Jeg er bekymret for at ikke de tenker langsiktig nok i de spørsmålene. Det angår jo fremtidens generasjoner. Det gjør meg vondt å tenke på det, at det er kanskje slutten for reindrifta i dette området. Det er forferdelig å tenke på at det er gitt nesten 100 tillatelser som bygger ned vår felles natur, beitenæringens fremtidsgrunnlag og forutsetningene for lokalsamfunnene. Vi vet at det er mange som kjemper der ute. Vi kjemper med dere.